Hvilken komiker er mest nervøs før sending? Henrik Skjelvestad. Hvilken kroppsdel er høna mest fornøyd med? Hvor slo du meg? Det er straff. Det er straff? Straff, husker du det. Unnskyld. Her er det ikke lov å le, og latteren må kveles. Smil er skapt for å deles. Hvem ville du ikke tatt med deg hjem fra byen? Det er ikke mange. Riktig. Det kaller hengeballet, Larsen. Det er så dårlig. Det er så sykt dårlig. Hvilken skuespillerinne elsker grønnsaker? Vet ikke. Rabarbra Streisand. Hæ? Rabarbra Streisand. Hva gjør den mest ambisjøse bakeren i Norge akkurat nå? Bakker. Bakker brygge. Hva heter det mest eiesyke dyret i havet? Oi. Det har jeg glemt. Er det mitt kreps? Mm. Er det mitt? Er det mitt? Er det mitt? Vi skal ha pluss på forklaringen din. Det var bra forklaring. Er det mitt? Er det mitt?